Vi har litt natron i store reagensrømmen. Litt vann oppi der fra før. Det er også. Ganske mye natron. Men så har man sitronsyre oppi der, og da vil det bli litt lys. Ganske kraftig. Vi har sett før at da kristne sender oss. Så setter vi på korka her. Røret nedi der. Så tar vi korka av korkens røret. Og setter slangen nedi. Hvis man er heldig da, med gassutviklingen, da hadde litt slange, lang slange her da, så vil kalkbåndet blappes. Det ser man nesten en gang. Så er det slutt, sånn kan vi ta bort slangen, og så kan vi se at kalkvannet er blitt blakket. Det er helt uimassert. Etter hvert så skal vi la det her få stå, så vil det bli bunnfatt.